Otto Robson, sinnasnekkeren, hva gjør du på en skjønnhetsmesse? Jeg har blitt invitert til å fikse øynbrynene mine. De visst ettersom jeg har skjønt ikke helt bra. det noe du har tenkt mye på før? Nei, ikke det hele tatt. Jeg har ikke tenkt noen ting på det i det hele tatt. Men jeg kjenner Fred fra før, og han sa at nå det på tide, nå må jeg komme inn, og nå må jeg gjøre det nå. Hva med smerten? Jeg gruer meg ordentlig. Dette her ikke min sterke side. Dette her, nei, dette her greit. Dette synes jeg ikke noe gøy. Fargen hjelper å øynene bli litt bredere, og så etter hvert vi begynner å nappe den, det blir ikke veldig tynn. Det blir bare velstelt og flott da. Ja, jeg har bart over der. Har pappa fått bart på øynbrynet? Ja. Hva synes du, Lindsay? Ser jeg rar ut? Hvordan tror du Otto kommer til å takle det her? Han sier han veldig, veldig nervøs. Du, jeg tror det går veldig bra. Man tror det kanskje litt forfengelig å gjøre det. Det det som Det mer stoltheten du... Ja, jeg tror det mer det går på. Ja. Kanskje litt av smerten nå, faktisk. Han ikke vant til å få sånn smerte. Kjenner du noe? Ja, det var ikke så gært faktisk. Det lov å juge. Jentene her, vet du. Ser på pappa går igjen med dette her. Dette blir litt minne for livet. Dette blir... Men Otto, det har jo vært en liten debatt med deg det siste, og likestilling. Ja. Du synes dette var greit å være med på da? Selvfølgelig. Ja. Jeg jo ikke imot likestilling, jeg. Du ikke den der. Det bare... Det noen som har blåst opp ting som ikke var sant, så det var... Nei, jeg jo gæren. Jeg for likestilling som juling, jeg. Synes det kjempefantastisk. Han tuffel også. Du, jeg har jo... Jeg er tuffel. Det jeg jo. Ja, jeg jo det, for sånn. Ser du forskjell? Det greit, Isabel? Ja, det var kjempefint. Veldig bra linje her. Det fortsatt er fortsatt det jeg har gjort også, ikke sant? Ja. Det ikke blike annen ansikt. Nei. Men da vil de bare renere og litt sånn... Mer markert. Mer markert. Ja. Du har hørt hva han sier selv. Han ser ikke forskjellen, men det gjør kanskje du? Nei, det var ganske dyrt. Derfor han jobber ikke i skjønnhetsbransjen. Ja, ikke sånn.